I oppgave 3 så har vi vektorregning. Vektoren A som er 3, 1, B som er 4, 2 og C som er T pluss 1, 3 er gitt der T er et reelt tall. Bestem A-vektor minus 2B-vektor. Så vi skal finne A-vektor minus 2B-vektor. Jeg synes det er greit å skrive vektorer vertikalt i dette tilfellet. Så A-vektor er jo 3, 1 minus 2 ganger B-vektor, som er 4, 2. Så vi har A-vektor som er 3, 1 minus, og når vi ganger en skalar med en vektor, så blir den skalaren bare ganget inn med hvert element i vektoren. Så vi får 8, 4. Og når vi subtraherer to vektorer, så tar vi bare å subtrahere de respektive komponentene. Så vi får 3 minus 8, 1 minus 4. Og så får vi vektoren 3 minus 8, det er jo da minus 5, og 1 minus 4 er minus 3. Så det vil være A-vektor minus 2 ganger B-vektor.